I fysikken så bruker vi ofte grafiske fremstillinger for å beskrive ulike typer bevegelser. Og de vanligste er grafer som beskriver strekning, fart og akselerasjon som funksjon av tid. Vi kaller de ofte for ST, VT og AT-diagrammer, hvor ST betyr at vi har S langs andre aksen og T langs første aksen, og VT er da V langs andre aksen, og i AT-diagrammet så har vi A langs andre aksen. Vi skal se på et litt eksempel. Og vi kan tenke oss for eksempel at vi er i Frognerbadet og hopper fra 10-meteren. Da er det sånn at hvis vi ser bort fra luftmotstand, så vil akselerasjonen være konstant, og den vil være 9 meter, 9,81 cirka, eller man kan si 10 meter per sekund i annen. Det betyr at farten øker med 10 meter per sekund hvert sekund. Men hvis vi nå tegner det i et AT-diagram, så skal vi ha akselerasjonen opp langs det som vi kaller for andre aksen her, og tiden bortover langs første aksen der. Og vi tenker oss nå at en positiv retning er nedover, da vi ser på bevegelsen nedover. Så skal vi da i AT-diagrammet få en rett linje rett bortover. Det er AT-diagrammet. Akselerasjonen er den samme hele tiden, ettersom tiden går. Og vi kan tenke oss at dette er 1 tiendedel der, 2 tiendedeler der, 3 tiendedeler der, 4 tiendedeler der, 5 tiendedeler der, og så etter hvert så treffer man vannet da. I et VT-diagram så får vi en litt annen kurve. Her har vi V oppover der, og T fortsatt her. Og nå skrev jeg ikke enhetene her oppe, men tid måles jo alltid i sekunder, og fart måles alltid i meter per sekund, og akselerasjon måles alltid i meter per sekund i annen. Når akselerasjonen er en rett linje, horisontal rett linje, vil jeg merke, så vil farten være den vil ha positiv stigningstall, og vi får da en lineær funksjon. Farten blir da en lineær funksjon. Og hvis vi da prøver på det samme med et ST-diagram, hvor vi da skal lage et koordinatsystem, hvor tiden er bortover der, og strekning tilbakelagt er oppover der, så vil det være sånn at farten øker mer og mer. Det betyr at vi tilbakelager mer og mer, lengre og lengre strekning, eller flere og flere meter for hvert sekund som går. Og da vil vi få en sånn type kurve, den blir ikke så veldig pen, men den vil gå oppover, og det vil være en annengradsfunksjon i ST-diagrammet. Og da er det meter vi måler strekningen i, og tiden er målt i sekunder som alltid. Ja, så vi begynner med det første, ST-diagrammet. I ST-diagrammer så er det sånn at vi kan lese av tilbakelagt strekning på andre aksen. Så hvis vi ser på det eksempelet som er brukt i boka, hvor Marianne hun liker å ha god tid til når hun skal rekke bussen, mens Albin han er litt mer sent ute, så starter alltid Marianne litt tidligere enn Albin, de bor på samme sted, og når Albin starter, så starter vi klokka, da har Marianne allerede gått 200 meter, så dette er startpunktet for Marianne, og vi kan da følge Mariannes bevegelse oppover der, og hvis vi lurer på, for eksempel etter et tidspunkt her borte, hvor langt har Marianne da kommet, så kan vi bare stiple en linje opp, det ble ikke så bra stipling, det er opp dit, og lese av på andre aksen, og lese av her, hvor langt Marianne har kommet. Og vi kan da samtidig også lese hvor langt Albin har kommet. Og Albin har nok en gang startet på det tidspunktet, så det trenger vi ikke å lese. Og jeg stryker bort den til Albin. Så det som jeg ville fortelle her, det var at som du ser i det første punktet, i et ST-diagram, så kan vi lese tilbakelagt strekning på andre aksen. Og hva med farten? Jo, farten den er stigningstallet til grafen. Og vi ser på grafen her at Albins graf den stiger mer og mer. Eller den er brattere enn Mariannes graf. Og det betyr at Albin har en større fart. Og det er nettopp fordi Albin også skal rekke den samme bussen som Marianne. Så vi ser at til tross for at Marianne starter en del før, så er de fremme likt fordi Albin har større fart. Ok, da har vi kommet til fartsgrafen. Og på samme måte som at vi langs andre aksen leser av strekning når vi har en strekningsgraf, så leser vi av farten når vi har en fartsgraf. Og her så har vi jo en fartsgraf som er hvor farten er konstant, så den var litt kjedelig. Jeg skal tegne et par andre fartsgrafer her. Vi kan ha en fartsgraf hvor farten øker
jevnt, sånn som det. Eller vi kan ha en fartsgraf hvor farten til og med øker mer og mer, sånn som det. Og der har vi tiden, og der har vi farten. Og vi skal si et par ting om fartsgrafer som er litt spesielt med dem. Fartsgrafen er nemlig den grafen vi kan få mest informasjon ut av. For vi husker fra i sted at når du har en strekningsgraf, så er stigningstallet til strekningsgrafen, det er farten. Og det kommer jo av at når du har strekning som funksjon av tid, så er jo den deriverte, det vil jo da være stigningstallet til tangenten på et hvilket som helst punkt på grafen. Det vil være farten. Og på samme måte så er jo, hvis du deriverer en fartsfunksjon, så får du akselerasjonen. Og derfor så vil det også være sånn da at stigningstallet til en fartsgraf, det gir deg akselerasjonen, som det står her. Akselerasjonen vil være stigningstallet. Og hvis vi ser på den som har hvor farten er konstant, så stemmer det bra. Stigningstallet er 0, farten er konstant, derfor er akselerasjonen 0. Her så har vi en fart som øker jevnt. Det betyr at vi har det samme stigningstallet hele tiden. Så når farten øker jevnt, så stemmer jo det. Akselerasjonen er da konstant. Mens her så har vi at farten øker mer og mer. Det betyr at akselerasjonen, den øker. Og hvis jeg tegner det bra her, sånn at det blir en angradsfunksjon, så vil da akselerasjonsgrafen øke. Nei, unnskyld, la vi akselerasjonen øke jevnt. I tillegg så får vi mer informasjon. Vi vet nemlig samtidig at vi vet, skal vi se, jeg skal tegne det her, til å skrive opp formelen, S er lik V ganger T. Og hvis du ser på den grafen vi har her, så vil jo det være sånn til farten, en bestemt fart vi har der, og etter en bestemt tid som vi har der, så kan vi si at dette er tid, og dette er fart, og arealet av det der, det vil da være V ganger T, det er arealet, og da er jo arealet V ganger T, og vi vet jo at strekning er like V ganger T, så da vil det være sånn at arealet under den fartsgrafen der, det vil være strekningen vi har tilbakelagt på det tidspunktet som vi da ser her borte. Og på samme måte så er det sånn at strekningen som er tilbakelagt for eksempel ved det tidspunktet der, det er arealet under den grafen her. Og her, tiden der sånn, strekningen vi har tilbakelagt, det er det arealet vi har under grafen her. Så det er en veldig kjekk ting å vite. Skal vi se, da går vi videre. AT-diagrammet. I et AT-diagram så leser vi av akselerasjon på andre aksen. Vi følger samme regel. Og her vil arealet under grafen være farten. Vi kan se på et lite eksempel på det også. Vi har ofte, det er ofte det er konstant akselerasjon, så skal jeg lage et sånt standard eksempel her også. Tid der, akselerasjon her, og så kan vi la akselerasjon være konstant. Da har vi ulike tidspunkter, for eksempel 1 sekund der, 2 sekunder der, 3 sekunder der, 4 sekunder der. Etter 2 sekunder så skal da farten være arealet under grafen her, og etter 4 sekunder så er da arealet under hele det området her. Det er tilbakelagt strekning. Unnskyld, det er da farten etter 4 sekunder. Og det gir mening, fordi hvis vi har konstant akselerasjon, så øker farten jevnt. Og da ser vi at hvis vi starter på 0 her, så vil farten da være dobbelt så stor etter 4 sekunder som etter 2 sekunder. Så husk det, at hvis du har et AT-diagram, så er arealet under grafen, det vil være farten.